justo. Ja, mat, ja. Hva er det? Da er ikke det noe stress på meg. Det er ikke noe... Nei, jeg driver og... Hallo, det er ikke. Ja, men du får prøve å fort deg, da. Ja. Ha det. Hallo? Ja, det er Roger Grete. Hei, Grete. Ja. Video? Videoopptaker? Hva slags video er det? Ja, for nå hadde vi akkurat videokamera inne, men det er ikke noe kontakt med videokamera her. Så når vi hører det, kan vi holde det. Og så kan vi ikke strømme det. Ja. Men i morgen, skal vi se, da er jeg altså i lille for løpet av den, skal vi se. Det blir vanskelig, men jeg må se hva jeg får til, så jeg kan ikke love noen ting. Men det er hva jeg får til. Ja, det er jo havlig, det er veldig litt å tenke på, jeg vet ikke. Ok, jeg får lyst til dette her, altså, så må jeg fylle på. Hvor lenge skal du snakke? Nei, men det skal ikke være i kantina. Så har vi tatt det til mulighet til å gjøre at det skal være til mulighet. Så har vi tatt det litt ut til mulighet til å gjøre at det skal være til mulighet. Jo, vet du hva? Vet du hva? Hvis han bruker mikrofon som snakker, så kan vi sette en lyd. Det er en trådløs mikrofon jeg kan gjøre klar. Så hvis han snakker i den, og så kan jeg... Da tar vi opp filmen, da tar vi bare opp lyden, og så kan jeg høre om det som er lyden etterpå. Så det lar seg høre. Opptatt av det. Men da må han snakke i mikrofonen. Og så må du... Ja, da må jeg bare sånn... Jeg må bare dumpe litt takk i forhold til å gjøre om hvor mye som han er fukta på samme timer. Er du ikke utvei på personen da? Bare... Hvis jeg gir deg en mikro, kan du se hva du gjør det? Ja, da skal vi få til det. Ja.